Hei dere, vi skal på biltur. Biltur? Ferie! Biltur! Og Bonnie hadde det gøy på skolen. Hun fikk en ny venn, som hun kaller Gaffen. Hei! Da! Hva med lille Skjøyolf? Og nå får jeg helt panikk her. Det holder på! Jeg ble lagt på suppe, salat, kanskje lapskaus. Jeg er ikke leke, jeg er søppel. Frihet! Nei! Er vi raske? Kan vi finne igjen? Bonnie trenger yndlingsleken. Får de vent da? Så bærer det ut! Hvorfor må jeg være leke? Altså, du må skjønne hvor heldig du er som tilhører et barn! Hæ? Vær med da. Nei! I verden igjen! Kom igjen! Æsj! Og så skal jeg finne Woody. Sprettert må du være. Takk, indre stemme. Til evigheten. Og forbi. Kom hit og vinn en ekte Buzz Lightyear. Fra skaperne av De utrolige to og Coco. Vi må komme oss hjem, Gaffen. Innstilling. Woody, bak deg. Er det noe jeg vet, så er det at lekenes jobb, kaboom, tar aldri slutt. Toy Story 4. Hei, det er Astrofyr. Hvis du tror du bare kan komme her og knabbe førsteprisplassen, tar du feil. Helt feil. Så hjelp meg vekk, da. Jeg skal hjelpe deg, jeg. Med en fot. Til evigheten på en fot. Boom! Og ute i rommet så hører ikke at du skriker. Slipp deg.